Det er veldig interessante programmer på TV han har her, Hidar. Ser du det? Fisk? Ja, fisken. Har du fisket noen gang? En gang med faren min. Med faren din? Ja. Hvordan var det? Det var ganske kjedelig. Det var kjedelig? Ja. Måtte vente så lenge til fisken beier på. Ja. Det tar litt tid, vet du, for den nappet til så tid. Det gjør det. Har du fisket noen gang da? I? Vel, altså, ja, det var vel 4 ganger kanskje? Ja, 4 ganger med min onkel og min bestefar. Ja, hva synes du? Det var da den tiden jeg fikk kjøre båt. Fikk kjøre båt. Fikk du kjøre båt? Jeg fikk lov å kjøre båt. Fikk aldri lov til å kjøre båt? Aldri? Nei. Jeg fikk kjøre båt, og det var den beste opplevelsen jeg har hatt i mitt liv, altså. Det var helt fantastisk. Ja, du er heldig. Jeg hadde lyst til å kjøre båt hele tiden, ja, men jeg fikk ikke lov til det. Fikk ikke lov til det? Nei. Jeg var jo ikke den alderen man hadde kunnet ta båtsertifikat igjen, vet du, så... Nei, jeg fikk jo ikke det, men hvordan fikk du lov til å kjøre båt når du ikke hadde båtsertifikat til du? Jeg hadde ikke båtsertifikat til meg. Hvordan fikk du lov da? I smiska. Du smiska? I smiska, ja. Ja, det var ikke sånn at du fikk lov til å styre båten av onkeren din bestefar, så du bare smiska. I smiska, så fikk jeg lov. Ja, hjalp den du med å styre da, som stod bak deg og sånn. Nei! Hvor var du? Jeg var vel... 15 år. 15 år? Ja. Og nei, sa du? Ja. Du fikk lov til å stå med roret? Ja, ja, ja. Oi, oi, oi. Men du, Per Arne, ja. Når er det du skal til tannlegen? Tannlegen? Ja. Du snakket om at du skulle til tannlegen. Du har hatt litt problemer med tannen, sa du. Du har gått til plaga de siste dagene nå. Når du skal? Jeg har så vondt om det er visdomstannen min, skjønner jeg. Den verker så jævlig. Ja. Må dra det snart, da. Ja, jeg har ikke hatt motivasjon til å dra dit. Nei, du har sluttet rundt deg flere dager nå. Ja, jeg vet det. Har du tannlegeskrekk? Ja. Har du? Ja. Har du tannlegeskrekk? Ja. Seriøst, Arne? Ja. Det har du aldri sagt til meg. Nei. Du kødder med meg nå. Nei. Du har ikke tannlegeskrekk. Jo. Nei. Jo. Har du? Ja. Ja, ja, men det, altså, du skal ikke bekymre deg, Per Arne. Det går bra, altså. Hvis den kommer med bålen, så går det sikkert helt fint. Når du skrur på bålen og bzzz, ned i tannet på det, vet du. Borre, og det blir kanskje litt blod og sånt da, vet du, når man driver og borre og sånt. Men det går helt fint. Men hva er det som faktisk er mine beste venner? Altså, poenget med kanskje faktisk er at du ikke skal være venn med dem, du skal jo ha dem vekk. Nei, ikke det. Ja, du må dra til tannlegen, Per Arne. Nei! Jo, selv om du skal borre, så må du dra. Nei! Det er ikke tann. Nei! Det går fort, det. Nei! Jeg bare tar, vet du, sånn at du gir den tannet sånn. Nei! Det er det de gjør. Nei, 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 nei. Men du, et spørsmål. Ja. Gjør det vondt hvis de gjør sånn? Au, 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 au. Kan du holde på med den Josef igjen? Jeg skulle bare sjekke, og... Au, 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 au. Det viser deg at det var vondt, ja. Takk skal du ha da, kompis. Jo. Altså, au. Ja. Beklager, det var ikke meningen å slå og sånn da. Men du må dra. Du har sluttet deg så mange dager nå, Per Arne. Nå bør du ta det sammen, og så drar du. Det går så fort. Eller vil du heller at de skal ta en tråd på døra, og så trekke ut tannene dine med døra? Går det an? Ja. Det går an, ja. Hvor har du lært det fra? Altså, har ikke du vært liten, Per Arne? Jo. Alle unge har jo sikkert gjort det, altså, kanskje mest i gamle dager, men det går an, ja.
Vet du hva jeg synes er rart? Hva da? Det er at Donald og dem drar til tannlegen. Åh? Ja, han har jo ikke tenner. Nei, nei, det er sant. Ja, men synes du ikke det er rart at de har tannlege i en by som heter Andeby, der det er ender uten tenner, da? Alle har jo nevnt dem. Ja, alle har nevnt. Altså, noen av dem er jo sånne hunder og sånt, men dem har tenner, da. Men hvorfor skal ender gå til tannlegen? Det synes jeg er litt rart, men av og til når de smiler, så ser du jo tenner på dem. Men kanskje er det en fyr som drømmer seg? Vet ikke jeg. Men, du må dra. Nei. Jo, du må dra. Nei. Jo, du må. Nei. Jo. Nei. Jo. Eller så går du og henter en tann, og så trekker du ut den tannen selv. På det. Vil du det? Nei. Da drar du til tannlegen. Jo. Nei. Jo. Du kan ikke tynge med. Jo, vi kan nesten gjøre det. Eller vi kan hente tannlegen hjem hit. Du må få bort den tannen her. Du kan ikke gå av vondt. Au, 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 au. Bare gjør sånn, vet du, så... Au, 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 au! Ja, tyst! Ja, au. Ser du, det er... Det er derfor du må dra til tannlegen. Au! Er det så jævla dyrt hos denne tannlegen, da? Ja. Koster 1000 kroner. Hæ? På 2 timer. 2 timer? Jeg er 2 timer, nei. Du sitter bare en time med tannlegen? Nei, man gjør ikke det. Jo. Nei. Man skal jo bare gå inn en gang og så ut igjen. Du skal ikke gå inn 2 ganger til tannlegen. Jo. Du tenker ikke trekke 2 ganger. Jo, jeg må det. Hæ? Hvorfor det? Jeg bruker alle året. Ja, men... Hæ? Ja. Ja, men hvis du sitter... Altså, hvis du går inn til tannlegen... For 1 time. Altså, jeg mener ikke minutter du sitter inne her nå. Jeg mener 1 time hos tannlegen. At du går bare en gang inn, og hvis du skal... Jo, det er 60 minutter over 2, er 2 timer, så 60 minutter, jo. Det er ikke klokka og sånt vi snakker om nå! Jo. Nei, vi snakker om en time, sånn som du har en time med legen, en liten time der og der. Jeg snakker om nå. Din stut! Altså... Hvorfor jeg bare, har du gått inn 2 ganger til tannlegen da, altså hvis du skal trekke inn 2 tenner, så sitter du jo bare 1 gang. Tannlegen sa jo at de skulle gjøre det. At du skal gå ut og inn? Ja. Det er det jævligste, rareste greia jeg har hørt om, jeg har fått det her. Jeg har aldri gått inn til tannlegen, og så ut igjen. Jeg hadde ikke gått inn tannlegen en gang da, altså, for fuck om det. Inn på deg. Og du runder buksa mi. Eller, også, eller du tok inn med buksa mi. Hæ? Ja. Du, trekk vel. Seriøs? Ja, ja. Og det er sant. Å, så bra, kompis! Ja, ja, jeg vet ikke, kompis. Ja, men du må dra også. Seriøs. Jeg må dra til lege nå, for du traff meg med tommelen i munnen på meg nå. Men du må dra, Per-Arne. Jeg bestiller time til deg i morgen, Erik. Ja. Men nå ser vi litt mer på TV. Nå er det Ugla her. Ja, så ringer jeg dem i morgen. Og da skal du dra. Ok. Ja, du slumter ikke unna da. Nei, det er det. Er du seriøst? Nei, ikke billiard da, det er jo så skjellig. Nei, vi snakker det. Uff, ja, hvis du skal se på det, så lager jeg middag imens. Ok. Ja, men han kan komme i dag, han da. Ja. Altså, klokka 4. Ja, men det er flott det. Det passer utmerket. Ja, nei, han er ute og går en tur nå, men han er snart hjemme igjen. Ja, så skal jeg fortelle den, ja, og så skal jeg sende han gårde.
Ja. Nei, men flott det, Hansen. Da kommer han i dag klokka fire, han. Ja, for han må fikse dette her tannverket sitt og få bort den her smerten. Ja, ikke sant? De sa det til han at han måtte gjøre det. Han kan ikke gå og så ha penis, sånn sånt da. Ja, han har litt tannleggeskrekk da. Ja. Ja, jeg vet det. Ja. Ja, ja. Ja, nei, men takk skal du ha. Mm. Yes. Grete. Ha en fortsatt fin dag, du også. Ja da. Ja da. Hei. For en veldig hyggelig tannlege. Dette blir bra for han Per Arne. Vet du når han kommer hjem? Han har vært lenge ute på tur nå. Han må komme hjem snart nå. Hallo, er du? Hei. Hvor blir du, er du? Hæ? Er du der? Ja, men du må komme hjem nå. Nei, du har gått lang tur nå. Du må komme hjem nå. Nei. Kom hjem. Du skal til tannlegen klokka fire. Du, ikke spring bortover der da. Du. Per Arne, ta det sammen nå. Ja. Ja, du kommer hjem. Ja da. Ikke vær lei det da, Per Arne. Du får bort den smerta nå. Ja. Ja. Jeg snakkes når du kommer hjem. Ja, og så skal jeg sende deg dit klokka fire. Ja, må komme nå da. Ja, ja, ja. Kom hjem. Fol altså, den der deres. Må den da komme snart da. Lenge siden skrev jeg en melding til han. Komme, skriver han. Kjapp deg! Han er så unge av og til. Jeg har vært hos tannlegen flere ganger, det har gått veldig bra. Hvorfor kan du ikke gjøre det for Per Arne da? Vi må ta seg sammen også. Vi må ikke være så redd her. Her er du, ja. Her er jeg, ja. Ja. Vi ser nå. Ja. Klokka er snart fire. Ja. Ja, så du skal snart ut igjen med en gang. For du skal til tannlegen. Ja. Ja. Vi sa det til deg i telefonen. Hvorfor gikk du så langt? Det hadde bare lyst. Det hadde bare lyst til. Han heter Hansen da, han du skal møte. Sitt inn, sitt inn. Hansen sa det? Ja. Hvorfor skulle de sette med det? Jo, bare ha sånn nærkontakt, bare. Why? Ja, du skulle si noe med det. Du må si det her.
Ja vel. Men du skal møte Hansen. Hansen? Ja. Nei. Jo, han heter Hansen. Han heter for Gabriel Hansen. Og du skal møte han nå klokka 4. Ok? Nei. Jo. Nå skal du ikke sluntre unna. Nå skal du dit. Du må få bort den tanna. Den verker, ikke sant? Det smerter. Du skal ikke pine sånn som det er, Per-Arne. Jeg får på godt tann. Ja. Du, kanskje du blir med? Skal jeg bli med? Ja. Er du så redd? Ja, greit. Jeg skal bli med deg. Men ikke noe tull. Ok. Ok, må åpne på deg. Hvor ligger den da? Den ligger bortpå der. Den med mange nøkler, eller den med bare fire nøkler? Det er bare én av ditt dusk. Ja, men det er jo tre forskjellige... Tre forskjellige sånne nøkler her. Er det den med bare to nøkler på? Ja. Er det den? Ja. Dette skal gå så bra, altså. Ta den med ord. Den skal gå bra. Bedre for deg å få bort meg smerten. Å ha den hele tiden. Ikke sant? Ja, nei, nei, nei! Min skyld. Nei! Men jeg var bare redd! Ja, alle kan være redd. Men du gjorde det? Det har med instinkt å gjøre, vet du. Ja, ja, jeg vet det. Det er jo overlevelsesdyr. Ja, og så alle er jo ikke like, og så gir jeg ikke rett for tannleggen, men det er du. Ja. Ja. Men jeg er redd å få bevisst til det å omgå litt. Mhm. Ja. Ikke redd det? Ja. Mhm. Tusen takk for hjelpen, Vidar. Jo, vær så god. Vi skylder deg en stor takk. Tusen takk. Bare hyggelig. Tusen takk. Ja, ja, ja. Og takk og takk. Ja, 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 greit. Og takk for det. Ja, ja, greit. Fint. Nok. Tusen takk.
Vær så god. Ja. Hva er det vi der? Nei, jeg vet ikke helt. Har du også fått tannverk? Ja, jeg tror det. Å nei, du må ringe tannlege. Hva tannlege skal ringe? Hæ? Ja, så kan jeg jo ringe han Hansen igjen da. Hansen? Ja, hatt så mye å være med. Ja. Vi fikk akkurat en melding fra tannlegen, tror jeg. Ja. Bra med timen, ja, bra med timen, skriver jeg. Ja. Men du må ta en liten. Hallo, er det her tannlegen? Ja, god dag. Du, det gjelder han Vidar, kompisen min. Ja. Hva navnet ditt var tannlege? Bård. Ja, hei Bård. Du, det gjelder kompisen min Vidar. Han er også på tannverk. Ja. Så kan du hjelpe han? Kan du det? Så, vi bestiller en time, vi. Ja, med en gang. Supert. Om en time. Ja, supert. Veldig bra. Ja, men da snakkes vi. Den er grei. Ha det bra. Da, Vidar, hører unna tiden om for deg. Med Bård. Med Bård. Har du det? Ja. Med time. Nei. Jo. Nei, vi ser. Jo, du må være med. Nei. Vidar. Nei, vi ser. Du, slutt med å tulle ditt. Nei. Slutt med å tulle ditt. Ja, jeg trodde ikke du var redd for tannlege. Jo, jeg er det! Nei, vet du hva, altså. Jeg vil ikke du får meg til... Du, slutt. Du vil ta tullet ditt. Du, hva tror du er på meg? Du får ikke lov. Ikke tvinge meg, ikke dra meg med dit. Jo. Nei! Kom! Nei! Nei! Nei!